Det er krise, Kari. Jeg har ikke sønn er ute av The Celebrity Farm. Helt krise. Møtte jeg for en liten prat, skjer. Hvordan var det å se det her? Ja, det var veldig rart, fordi jeg holdt jo øynene igjen hele tiden. Mm. Beklager, Kari. Kanskje godkjent. Hvordan opplevdes det å ryke ut først? Jeg hadde jo lyst til å være der lenger, absolutt, fordi jeg følte liksom, du vet, de første dagene der var bare kaos. Vi gikk rundt i svime, vi var helt i sjokk. Åh, herregud, hva skjedde nå? Fikk du en liten sånn knekk underveis der? Ja, fordi vi hadde bodd sammen 12 stykker så tett, det er uvant. Og så plutselig så befant jeg meg på en flåte, helt alene, og en mage som gikk helt bananas. Vi fikk med oss en sånn kjempebeger med nøtter og rosiner, og en hel liter H-melk, og vi hadde jo bare drukket melk som smakte fjøs, og da mener jeg fjøs, altså. Så det var jo bare himmelsk, ikke sant? Så jeg gnafsa innpå, og magen bare, det tror jeg ikke. Og det var en bøtte ut på den flåten, det var alt vi hadde, og det skjer ikke, ikke sant? Så jeg måtte dra meg inn med tau, hoppe i land, og ja. Bæsja, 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 bæsja. Ja. Du hadde jo egentlig vært ganske syk du natta før det her. Ja, ja, jeg vet jo ikke hvor mye det har å si, men ja, ja, jeg var, da de kom for å hente oss og skulle opp på tvekampen, så måtte jeg be de sakke farten, fordi beina mine var helt visne. Men Kari, i løpet av en uke, litt sånn småkrangling med Lote, med Petter Pilgaard, med Aylar, skjer det? Du vet at du ser 5% av det som skjedde, men jeg opplevde ikke at jeg kranglet med Petter. Jeg våknet med en fyr jeg ikke kjenner i sengen min, og det er klart at jeg skvatt jo som bare det. Når det gjelder Lote, så opplevde ikke jeg at vi hadde konflikt, men jeg tror ikke han er vant til at noen stiller han til ansvar for det han sier. Det er dama var jeg ferdig med da. Fordi... Men Aylar, vi kom jo virkelig på tvers. Altså, det, der skjedde... det har ikke vært noen jentekveld med champagne etterpå der. Nei, jeg har ikke noe imot Aylar. Vi har jo ikke, jeg kjenner henne jo ikke. Jeg har møtt henne så vidt på sånn rød løperopplegg før. Men vi er veldig forskjellige. Ikke snakk sånn til meg, Kari. Hvordan føler du deg fremstilt? Det er jo ikke noe tvil om hva de hadde tenkt. De plasserte Lote og meg på bussen. Det var ikke tilfellig at vi satt ved siden av hverandre fra første stund. Så de velger jo selvfølgelig ut de delene som svarer til den rollen du har fått tildelt. Men så det er jo ikke så mange av mine lattekikk, for eksempel. De ser du ikke på skjermen, eller alle de koselige pratene Tore og jeg hadde, eller ja. Det var Kari Jakkesson. Hva tenker du om at Kari er ute av The Celebrity altså, Farm? Altså, hun var jo en mor på den gården. Mor på den gården. Hun holdt din spanna så høyt hun kunne! Hun gjorde det. Ja. Så sykt sterk. Men Aylar gikk litt ned, hun også. Ja, begge var litt sånn skjermen. Gaute er partisk. Det er jo det. Ja. Men det jeg tenker er jo at mor var absolutt, men hun lagde jo også ganske mye krangling på kjendisfarmen. En uke i bråk med Lotepus, med Petter Pilgaard, med Aylar. Hvem skal lage drama på kjendisfarmen nå, Vegard? Nå blir det Lattepuss og Aylar. Tror du Lattepuss og Aylar? Ja, ja, nå går de rett i tottene på hverandre, og så kommer Petter Pilgaard inn og skal prøve å breake det, og så blir han dratt inn, og så alle krangler, ja, bortsett fra Vendela Kirschbom, som kommer til å sitte i fjøset og... Gråte. Jeg elsker dyr. Åh, jeg bare... alt er fantastisk. Ja, alt er fantastisk. Åh, jeg elsker Vendela Kirschbom. Vet du hva, jeg blir skikkelig glad i Vendela Kirschbom på en uke. Jeg visste at hun var så jordnær, flott menneske som griner og er så ordentlig og fin. Ikke heller, nydelig dame. Men jeg har jo sett kjendisfarmen, og må nesten si at jeg synes kjendisfarmen er gøyere enn vanlig farmen. Hvorfor om det? Det er... Hvorfor det? Fordi det er celebrities. Du elsker å se det i den situasjonen. Hvordan reagerer du når det og det skjer? Og så er det sånn... Ja, men jeg synes jo egentlig at kjendisreality er dritkjedelig, men så kom det i farmen-versjonen, så tenkte jeg sånn, ja, endelig er kjendisreality tilbake. For da kan jeg relatere mer, ikke sant? Du kan relatere. Because I'm a celebrity, ja, too. Har du noen favoritt, eller hva som har gått? Ja! Hvem da? Lottepuss. Lottepuss. Gale fyr, da. Ja, det var sånn. Ja. Vi elsker alle vi i kjendisfarmen, rett og slett. Ja, men spesielt, at det er hun der... Vendela. Vendela. Ja, Vendela, nydelig. Og Petter Pilgaard. Ja. Og ja, egentlig alle. Kirschbom. Kirschbom. Gleder oss neste uke, rett og slett. Ja, det er gøy. Ja. Og så håper vi at vi blir spurt neste år om å få være med selv. Ja, oh my god.